President, i morgen kommer revidert nasjonalbudsjett, og dermed er også grunnlaget for regjeringens økonomiske politikk oppe til ny diskusjon. Jeg vil jo kanskje kalt reversert nasjonalbudsjett i år, for vi har jo sett mange tendenser til at regjeringen vil reversere vår politikk fra den forrige regjeringen. Nå ser vi også tydelige tendenser på at man skal reversere sin egen politikk fra i høst, hvor en rekke punkt som det ble strammet inn på og kuttet på i fjor, nå er lagt inn for økning igjen. Noe av det er helt bra, noe av det mente vi også. Men vi har altså reelt sett i fire måneder ikke hatt et fungerende statsbudsjett, fordi at så mange store utgifter har blitt skjøvet foran seg. Men da er det viktig å spørre regjeringen om hva slags økonomisk politikk og hvilke utsikter er det de faktisk ser. For i høst definerte regjeringen sin politikk på at det skulle være en trygg økonomisk styring, og det nå var å bruke mindre oljepenger over statsbudsjettet. I lang tid har svaret på de fleste utfordringene i Norge vært å øke oljepengebruken. Den tiden er forbi. Å bruke mer penger nå vil skape nye problemer, fordi vi risikerer å bidra til lønns- og prisstigningsvekst som holder seg så høy at sentralbanken må øke renten mer og raskere enn nødvendig. Det er pressemeldingen fra budsjettet i fjor. For inneværende år. Så har nå statsministeren og finansministeren nylig annonsert det motsatte budskapet. Nå skal det brukes mye mer penger i revidert nasjonalbudsjett. Tiden for det som da blir definert som trygg økonomisk styring, er åpenbart forbi. Og da er det grunnlag for å stille spørsmål til statsministeren. Hva er det som gjør at det nå er grunnlag for å bruke mer oljepenger? Er det lavere prisvekst? Er det en annen konjunkturutvikling? Hva er grunnlaget for at det å holde igjen ikke lenger er et budskap i den økonomiske politikken? Statsminister Jonas Gahr Støre. President, regjeringens mål for den økonomiske politikken er å sikre trygg styring i en urolig tid. Det er å sikre at folk som er kommet i jobb, 110 000 flere i fjor, kan være trygge på jobbene sine. At vi kan holde på det gode nivået nå. Det var etablert rekordmange nye foretak første kvartal i år. Norsk økonomi går sånn sett godt i et urolig vær. Det er det vi skal styre gjennom. Så var fjoråret preget av at prisstigningen og lønnsstigningen var høyere enn forutsatt. Fra Finansdepartementet og regjering, og fra de ledende fagmiljøene. Vårt mål, president, har vært at det budsjettet vi vedtok, som var et ansvarlig budsjett, satset på velferd, satset på arbeid, kan vedtas, gjennomføres som vedtatt. Og derfor sa vi også i budsjettet vi la fram at det er heftet usikkerhet ved tallene knyttet til prisstigning. Det er riktig at budsjettet var stramt. Det skulle det være. Det tror jeg folk som har mottatt det budsjettet også har erfart. En lang rekke prosjekter som kunne dratt på seg store kostnader ble satt på vent. En rekke valgløfter er satt på vent for å ha et ansvarlig budsjett. Det vi da har gitt signal om er at for de viktige offentlige tjenestene som ivaretar velferden til folk, så skal vi altså kompensere for den prisøkningen, og det kommer til å komme i revidert budsjett. Men jeg kan si, president, at det vi kommer til å legge inn i økt oljepengebruk i revidert budsjett er knyttet til utgifter Norge må dekke inn, som er avgjørende i den situasjonen vi er i, og som er ansvarlig å gjøre. Vi er et Europa i krig, president. Vi skal ta imot mer flyktninger på en ansvarlig måte, flere enn vi hadde antatt. Vi skal støtte Ukraina gjennom Nansen-programmet, et stort støtte med bred støtte her i Stortinget. Vi skal ha pris- og lønnskompensasjon. Bare det i seg selv er et stort løft som vi skal gjøre på en ansvarlig måte nå i 2023, for å nå de målene jeg sier. Trygg styring, sikre jobbene til folk, bidra til omstillingen Norge skal igjennom i det grønne skiftet, og det er vi godt i gang med, og tallene i den sammenhengen er gode, langt bedre for Norge enn landene rundt oss. President, statsministeren svarte ikke på spørsmålet mitt om det er noe i konjunkturen som tilsier at det er rom for å bruke mer penger nå, eller om det er sånn at man nå med åpne øyne skal bruke mer penger og gjøre det som var gjennomgangstonen fra regjeringen og regjeringsrepresentanter i hele budsjettbehandlingen i fjor, ute i møte med næringslivet som fikk større skatter, nemlig at dette gjorde man for å hindre at man fikk økt rente og fikk økt lønns- og prisvekst. I dag fikk vi nye prisveksttall, som er høyere enn anslagene som Norges Bank la opp til i forrige. Norges Bank har økt rentebanen sin. Det er veldig mange tegn som tyder på at vi ikke er i en annen økonomisk situasjon. Likevel annonserer man nå at man skal bruke mer penger. Så mitt spørsmål igjen til statsministeren er det den økonomiske
situasjonen som har endret seg, eller er det ubehaget for regjeringen ved å stå ved kutt som de på områder som de valgte å kutte i høst, som er avgjørende? Nei, president, da tror jeg jeg skal svare representanten med å si at det er ikke noe særskilt i konjunkturene nå som gjør at det er behov for å øke oljepengebruken for å bidra til høyere aktivitet i norsk økonomi. Ikke noe særskilt i den retningen. Jeg sa at hovedgrunnen til at vi kommer til å øke oljepengebruk er knyttet til de utgiftene som et urolig Europa krever av oss. Og for at vi skal gjennomføre et statsbudsjett i tråd med intensjonene. President, det var et stramt statsbudsjett som offentlig sektor forbereder seg på. Sykehus, universiteter, kommuner. Og så ser vi på slutten av året at prisstigningen er av en sånn karakter at innstramningen vil bli vesentlig større om vi ikke gikk inn og gjorde det vi nå har til hensikt å gjøre, nemlig pris, kompensere for den prisøkningen. Det er ikke veldig raust, president, men det betyr at sykehusene altså får 2,5 milliard mer kompensert i tillegg til måten vi styrker sykehusene på. Da får vi gjennomført de planlagte prosjektene som er i sykehusene, og det er viktig for hele økonomien. Men det er krigen i Ukraina, konsekvensen av det både på pris og flyktninger, som er hovedårsaken. Solberg. President, jeg er glad for at det blir avklart at det altså ikke er noe i realøkonomien som tilsier at man gjør endringer og bruker mer oljepenger. Og det betyr altså at vi gjør det som regjeringen selv sa i pressemeldingen sin i høst, risikerer å bidra til lønns- og prisveksten holder seg så høy, at sentralbanken må øke renten mer og raskere enn nødvendig. Og det er jo det som har skjedd i januar. I forbindelse med regjeringens strategikonferanse så var det et optimistisk intervju med finansministeren og statsministeren, hvor de sa de skulle få strømprisene ned, de skulle få prisveksten ned, de skulle få renten til å stabilisere seg. Det motsatte har skjedd. Renten er økt. Prisstigningen har økt betydelig i forhold til det som det da lå an til. Ved inngangen til 2023 var prisstigningen 5,9, og den skulle altså ned ifølge finans- og statsministeren. Nå er den 6,4, og renten har økt med, og prognosen har økt fremover. Da er mitt spørsmål, er det med åpne øyne at regjeringen da vil bruke mer penger for å sende en regning til alle unge med boliglån? Statsminister Støre. President, øynene er vi åpne, og det var et gripende godt intervju som finansministeren og jeg ga da. Det var et syn på at vi kan få til en myk landing i norsk økonomi. Det var et intervju vi ga i januar med sikte på 2023. Det er riktig at renten har økt i tråd med det Norges Bank har ansvaret for, mindre enn i andre land. Det er riktig, president, at prisene stiger. Det er et internasjonalt fenomen. Mye kommer gjennom importerte priser. Se på matvareprisene. De har økt i Norge, er hovedårsaken til at vi nå er på 6,4, det vi hørte i dag. Men vesentlig mindre enn landene rundt oss. Sverige og Danmark er på matvareprisøkninger på opp mot 20%. Og strømprisene, president, det er riktig at vi har mål om å få dem ned. De har kommet ned, men vi har fortsatt en vei å gå. Så det var ikke slik at det intervjuet vi ga sa var at det er det vi skal oppnå per 10. mai, president. Målet er at vi skal ha en kurs, en trygg økonomisk styring, komme oss gjennom dette, få til en myk landing, holde folk i jobb, sikre velferden, og det er det vi bidrar til med det reviderte budsjettet som kommer i morgen. Solberg. President, det intervjuet sa at det var lysere utsikter. Etter det har renten steget, prisstigningen blitt høyere, og i dagens kommentarer til prisstigningstallene er at renten kommer til å øke enda mer. Altså, det er grenser for historiefortelling, og jeg er opptatt av dette fordi det er viktig med trygg økonomisk styring. For det at fordelingen av penger betyr noe, ikke minst for unge generasjoner som nå har kjøpt seg bolig i et høyt priset boligmarked, og som sliter med å betale regningene sine, og det vil ha ringvirkninger hvis vi ikke har en økonomisk politikk som gjør det. Og da går mitt spørsmål over til, hva er det i strukturene som regjeringen gjør for å bidra til at vi for eksempel kan gjøre noe som gjør at vi får for eksempel et større arbeidstilbud? For det er jo mangelen på arbeidskraft som er en av driverne i den innenlandske økonomien. Det regjeringen så langt har gjort, er å gjøre det vanskeligere med innleie, gjøre det vanskeligere med midlertidige jobber. Ser regjeringen at politikken de fører på arbeidsmarkedet bidrar til at vi strukturelt får større problemer og økt rente? Statsminister Støre. Overhovedet ikke, president. Jeg må jo si at det er en drøy påstand fra representanten Solberg. Hva skjer i arbeidsmarkedet? Det kom 110 000 flere jobb i fjor. Det er 130 000 ledige jobber der ute nå. Arbeidsbedriftene ber om, skriker etter arbeid. Jeg var på konferanse med Norsk Industri i går. De bekrefter det. Så mitt fokus, president, det er på de neste 100 000. De mellom 16 og 30 år som er utenfor utdanning, opplæring og arbeid. Hva vi gjør for dem. Strukturelt for å få dem jobb.
Da har vi en ungdomsgaranti, vi har en styrking av NAV, vi har økt tilrettelegging for bedriftsintern opplæring for å tette det gapet. Under representanten Solberg kom det 55 000 flere uføre, dobling av de unge uføre. Veldig lite virksomhetspolitikk som gjør at man kan kombinere trygd og arbeid. Vi forsøker noen nye veier å gå for det, for at flere kan komme i jobb, og på den måten styrke arbeidstilbudet som vi så trenger. Solberg. President, samtidig så har altså antallet unge som står utenfor arbeid eller utdanning ikke vært lavere på lang, lang tid enn det det var i 2021. Så det er mange positive tegn som kom ut av den forrige regjeringen også. Men jeg er veldig opptatt av at når vi står i den situasjonen vi har nå, så må vi altså sørge for at vi får flere til å jobbe mer. I går var en av opplysningene som kom når arbeidsmarkedsundersøkelsen kom, litt økt arbeidsledighet, særlig blant unge studenter som ønsker seg en deltidsjobb. Deltidsjobber har regjeringen begrenset inn i form av de endringene som trådde i kraft 1. januar i år. Men i tillegg så gjorde man jo et betydelig kutt i arbeidsmarkedstiltak, som jeg nå forstår at man angrer på. I dette reverseringsalternativet som nå kommer i morgen, så vidt jeg forstår, så går man tilbake igjen til og gjør det samme som da Høyre gjorde, nemlig har en høyere aktivitet på arbeidsmarkedstiltak inneværende år, nettopp for å løfte de som står utenfor arbeidslivet inn i arbeidslivet for å følge de sterkere opp. Og dermed er mitt spørsmål: angrer regjeringen på de kuttene de gjorde i høst, som nå har bidratt til at færre har fått hjelp enn det de kunne fått? Regjeringen arbeider for at midlertidighet ikke skal være normen i arbeidslivet. Mer heltid, mer tilrettelegging for at du kan få hele faste jobber, det er bra for folk som er på jobb. Arbeidsmarkedstiltak, president, der er jeg åpen for å si at vi må tenke nytt, alle. Fordi arbeidsmarkedstiltak lenge har vært typisk et verft, er en lavkonjunktur, folk er permitterte, hvordan får vi dem tilbake i jobb? Det er det mindre av nå. Men arbeidsmarkedstiltak i dag, hvor vi har lav ledighet, handler jo om de neste 100 000. Hvilke tiltak tar vi for at de kan komme i jobb? Vel, en av versjonene der er en ungdomsgaranti. Flere hundre millioner kroner til å få ansatt flere som kan være match. Matche behovet som arbeidslivet har med de som kan komme i jobb. Mer individuell oppfølging, mer tilrettelegging, mer kombinasjon av trygd og lønn. Prøv ut nye ordninger, president. Her har vi ikke svar, alle svar på hvordan dette skal gjøres, men min regjering er opptatt av at her må vi også satse på det vi vet virker, men også være villige til å prøve nye ting for at vi kan få flere jobb. Det er en annen type arbeidsmarkedssatsing, og den kommer vi også til å markere i budsjettet i morgen. Solberg. President, jeg er helt enig i det. Derfor var vi så forbauset over at regjeringen kuttet så mye arbeidsmarkedstiltakene i budsjettet i høst, og så er vi glad for at de nå angrer på det kuttet de gjorde, og at de nå gjør det samme som Høyre, nemlig holder et høyt trykk på og det å følge opp, for vi har jo fått rapporter om at for eksempel det er tomt for lønnstilskudd rundt omkring på mange kontorer, så betyr at de som står og trenger litt hjelp for å komme inn i jobb, ikke får den muligheten fordi de støtteordningene ikke er der, på grunn av regjeringens kutt. Kutt som ble begrunnet i at man skulle ha lønns- og prisstigninger ned. Det har altså regjeringen så langt mislykket med i sin økonomiske politikk. Nå innrømmer de også at de har mislykket med å styrke de som skal inn i arbeidslivet, og derfor reverserer de sitt egne budsjettkutt. Fra denne regjeringen tiltrådte, så er det altså frem til nå revidert nasjonalbudsjett kuttet en halv milliard på arbeidsmarkedstiltakene i forhold til det den forrige regjeringen la inn i budsjettet i 2022. Derfor så er det slik at denne regjeringen ikke gjør noe med de grunnleggende årsakene, ei heller. Og da er spørsmålet, angrer statsministeren på det budsjettet han la frem i høst? Statsminister Støre. Jeg tror fordelingen er anger her. Får vi ta en annen diskusjon? Angrer regjeringen Solberg på at de innførte generell avgang til midlertidige ansettelser? Skapte mer usikkerhet? Skapte mer problemer for å ansette folk i helse- og omsorgssektoren? Bidratt til at vi har et mangel, ustabilitet i del av den sektoren? Jeg er opptatt av at vi lærer av hva som er utfordringen der ute. Det var grunn til å ta ned noen arbeidsmarkedstiltak, fordi arbeidsmarkedet ser annerledes ut med lavere ledighet, og så satse på å bygge opp, basert på kunnskap, de ordningene som kan få folk i jobb. Men president, dette er en helhet. Historiefortellingen til Erna Solberg får være hennes. Jeg skjønner godt det fra opposisjonen. Realiteten er at norsk økonomi klarer seg til sammenligning veldig bra. Jeg mener det er grunn til å si at det er lyse utsikter der fremme. Det er rom for å få en myk landing for norsk økonomi. Vi har prisstigning. Veldig mye av den er importert gjennom et internasjonalt fenomen. Men Norge klarer seg gjennom denne brottsjøen bedre enn de aller fleste landene rundt oss. Og det har vi til hensikt å fortsette gjennom en trygg økonomisk styring og en ansvarlig bruk av fellesskapets penger. President, jeg tenker at realitetene viser jo at den trygge økonomiske styringen nå
har gitt motsatte resultater av det regjeringen så får seg i januar, og det kan man kanskje være ærlig nok til å innrømme fra statsministeren. Renten har gått opp, prisstigningen er høyere. Vi har hatt en mild vinter, og jeg skal gi kred for at da milde vinter gjør at strømprisen ikke blir så høy, så kan regjeringen tenke om de har ansvar for det, eller om Gud eller noen andre har tatt det som på værgudene har ansvar for det. Men vi må altså tenke en politikk som over tid bidrar til å øke arbeidstilbudet og bidrar til at det er enklere å komme igjen. Er inne i jobb. Og da er det sånn at denne regjeringen for eksempel har ikke gjort noe. De har skapt nye flaskehalser for mange bedrifter på å skaffe seg arbeidskraft, blant annet innstramningene i utleie. Og det er sånn at etter at regjeringen fremmet forslag om utleie, så kom Arbeidstilsynet med en rapport som sa at det egentlig ikke var noen overtramp lenger, fordi at de gamle reglene endret seg. Angrer regjeringen nå på at de bidrar til at det blir vanskeligere å få arbeidskraft gjennom reglene sine? Statsminister Støre. President, jeg tror faktisk at Gud har ansvaret for en del forhold i livet. Men jeg tror det er politikk og økonomi som har ført til at vi hadde den sterkeste veksten i investeringer i Norge i fjor, siden 2007. Største andelen av BNP på investering siden 2008, og SSB mener at det kommer til å øke fremover. Jeg tror det er politikk som har ført til at det kom 20.387 nye foretak i første kvartal 2023. Det har bare skjedd én gang tidligere i et kvartal. Og jeg tror det er politikk som førte til, samlet sett, at vi fikk 110.000 flere i jobb i fjor. Så det bildet representanten Solberg snakker om her, at her er det ikke lysere tider, men mørkere tider, og politikk som ikke lykkes, står jo ikke til troende. Det er jo realiteten der ute. Er folk i jobb? Får folk jobb? Gjør man ting for det? Sikrer man velferden? Har man arbeidsmarkedstiltak som virker? Det er jo det resultatene her sier noe om. Nå er fokus på de neste 100.000. De mellom 16 og 30 utenfor arbeid, utdanning og opplæring. Og der setter regjeringen inn stor innsats, og vi vil ha resultater på det. Solberg. President, jeg har veldig lyst til å takke statsministeren for den gode argumentasjonen og honnøren til den forrige regjeringens økonomiske politikk. For økonomiske situasjonen i 2022 tror du ikke du kan tilskrive det denne regjeringen har gjort. Du må så er det som ettervirkning av at vi kom ut av pandemien med god vekstkraft. Noe av det i samarbeid i Stortinget, det mener jeg vi skal være ærlige om. Noe av det gjorde vi på grunn av det, men det er også sånn at vi hadde stor vekstkraft. Utfordringene nå er at når vi ser fremover, så er det ikke sånn at investeringene har stor fart. Utfordringen nå er at lønnsstigningen er høy, prisstigningen er høy, og vi kan få det vedvarende fremover. Og vi har en rente som øker med de konsekvensene det har for det. Da budsjettet kom i høst, så var det stor opprør på Vestlandet mot mye av dette. Da var den store trøsten fra næringsministeren at nettopp dette å holde renten lav ville være av stor betydning, for det kostet 20 milliarder kroner i økt renteøkning på hvis det blir 2% økt rente. Nå har den økt med 0,6 i prognosen i forhold til det regjeringen har. Det betyr 6 milliarder mer. Er det, tror statsministeren, at det er et godt grunnlag for å investere mer i fremtiden? Statsminister Støre. President, representanten Solberg vet jo at Norges Bank har ansvar for å sette renten i forhold til inflasjon, mål. De gjør dette i et landskap hvor alle land øker renten. Norge har økt den mindre enn andre. Jeg ser økonomer diskutere at kanskje er den lavere norske renteøkningen grunn til at det påvirker norske kronekursen. Det skal ikke jeg gå inn i nå, men dette er faglige vurderinger. Renten øker i alle land, litt mindre i Norge. Og prisene, inflasjonen som treffer oss, er også da noe vi må møte. Vårt mål er jo å sørge for at vi ikke bidrar til at den renteøkningen blir sterkere på grunn av nasjonalpolitikk enn den må. Det er Norges Bank som har det ansvaret. Men vi vet jo i alle land, og lærer jo nå også og ser, at de internasjonale økningen av råvarepriser, flaskehalser i leveransesystemet, bidrar veldig for en norsk åpen økonomi til at de prisene stiger. Norge er sånn sett en god posisjon fordi vi importerer, men også en sårbar situasjon for vi importerer det. Derfor så må det en samlet politikk til det vi gjør nasjonalt og det som skjer i forhold til verden rundt oss.